Kjære alle sammen, påsken ligger før oss, vår viktigste høytid, og jeg tror vi gleder oss til påsken. Jeg gleder meg også til tida etter påske. Da skal jeg ut i pappapermisjon. Da blir det mye tid med lille Tord Olav og meg. Og så vet jeg at partiet og stortingsgruppa er i trygge hender, med Dagrun og Hans Olavs ledelse der. I dag skal jeg også gjøre opp et regnskap for hva KrF har fått til disse to årene. Hvis jeg skal nevne tre saker som jeg synes er spesielt viktige, så er det for det første, vi har sikret to lærere i nesten alle klasser fra første, andre, tredje og fjerde trinn. Det gir eleverne en god start. Vi har fått en opptrappingsplan for voldsutsatte barn. Kanskje noen av de mest sårbare barna i vårt samfunn. Og rusopptrappingsplanen på 2,4 milliarder, ja, den hadde ikke kommet hvis ikke det hadde vært for KrFs innsats. Det er eksempel på gode og viktige saker der vi preger samfunnet og der vi setter et gult og godt merke. Vi er et parti som trår til når livet er sårbart, om det er begynnelsen av livet, om det er slutten av livet, eller når sykdom rammer. Det er det som gjør meg så veldig stolt av å være KrF-er. God påske!